Fortsett opp! Fortsett! Ja, Jørgen! Stoppe! Stoppe! Kom an! Amosa! Yes! Amos! Amosa! Veldig! Anke! Fortsett, Mikkel! Masse kombinasjonsmuligheter her! Mikkel, litt nærmere linja, Mikkel. Litt nærmere linja, Mikkel. Even, er du kult? Ta ned, Even! Ta ned! De kjører seg på! Ja! Masse! Masse! Ja, det var fint. Ja, det var fint. Hold tempo på kula igjen. Litt i tid, Lea, så gå. Folk i boksa. Også er det Håkon. Og først ut der. Litt lenger. Over første zone. Abdullahi, du må være med! Jeg må spille, boys. Jeg må spille. Og Håkon, yes. Kom an. Hei! Tettere, kom an! Abel, kom igjen! Full fart! Kom an!
Jo, først livet.